Samson var en salvet man. Kämpestyrke hade han, var en egen rådig kar som gjorde det han sa. Levde livet ut fra de gaver som Herren hade gitt. Allikevel var Samson en som blitt. Ingen venner talte i hans liv, ingen brødre rundt omkring fikk lov å råde han, hjelpe å stå han bi. Ei heller fanns profeter, seg dysse i søvn i en vakker kvinnes fang. Men da Lila hun lurte han, da skal vi få kjempen tang. Å, filistrer er her, vi har rakt deg og klippt deg, din styrke har gått bort fra deg. Men Samson mente da, våknet av søvnen og sa, jeg skal nok få riste meg løs som alle andre ganger før. Men de tok han til fange. Hva i hjelpen nå det gav et dag om syndig livsstil i ditt liv, og sånne i verdens famn av verden los til ham. Bring heller en nød og smerte, ja, også ensomhet, til vår kjærlige far i himlen som oss ser. For slik trenger det ikke skje, om ikke kjempene velger det. Slipp Herren inn, la han råde og hjelpe deg i vanskelige ting. Gaver de ensom går, og aldri Herrens frukter får.